ABB er i dag en av landets ledende leverandører av styringssystemer for bolig. Via kontrollpanelet, som har gode symboler og er enkelt og brukervennlig, kan du styre lys, varme, persienner og til og med skrive beskjed om du vil. Ved å senke temperatur om natten oppnås energibesparelser. Om morgenen øker temperaturen til akkurat det du ønsker. God morgen-knappen gir lys i ønskede rom, og dette gir en god start på dagen for både store og små. Etter frokost begynner en travel hverdag. Borteknappen ved utgangsdøren gjør det trygt å forlate huset, fordi alle tekniske kurser og lys automatisk blir slått av. Varmeregulering sørger for energisparing og billigere strømregning og komfortabel innetemperatur når familien kommer hjem igjen. Når barna kommer fra skolen, trykker de på hjemmeknappen. Lys tennes i ønskede rom, varme stilles til ønsket temperatur, og man kan få en SMS som bekrefter at barna har kommet vel hjem. Det er tid for husarbeid. Ved hjelp av ett trykk kan du få fullt lys i hele huset. Egen scene for TV-lys er en populær innstilling. Når det nærmer seg middagstid, gir dempet belysning god stemning rundt middagsbordet. Bevegelsessensorer sørger for trygghet både for dere som bor i boligen og for de som kommer på besøk. Dagen er omme, og det er sengetid. Godnatt-knappen ved siden av sengen sørger for nok en god start for morgendagen. Nå er det tid for å reise bort. Kontrollpanelet kan gi deg oppdatering på om alle vinduer og dører er stengt. Når du trykker på ferieknappen, blir strømkretser til alle brannfarlige apparater frakoblet, og temperatur senkes for å spare energi. Frostsikring sikrer at vannrør ikke fryser. Ønsker du innbruddssikring, kan utvalgte lys gå av og på slik de pleier. Og innbruddstyver tror at det er noen hjemme. Via mobilen kan du selvfølgelig overvåke huset ditt mens du er på ferie. Og en SMS-melding stiller inn ønsket temperatur i huset på hjemkomstdagen. Når du kommer hjem, sørger hjemmeknappen for at huset går tilbake til normale innstillinger. Med smartbolig fra ABB gjør du livet enklere.